har vært blandede reaksjoner på budskapet som den nye SV-lederen kom med fra talerstolen på partiets landsmøte i helgen. Kjell Inge Røkke ranet kysten for så å rømme til Schweiz. Nå kan han ryke og reise, sa du, Kirsti Bergstø, nyvalgt leder i SV. Hvorfor valgte du akkurat de ordene? Det handler rett og slett om hvordan erfaringen det området kommer fra har med Røkke. Fordi det er en historie om både løgner og løftebrudd og leveringsplikt. Der han har fått store ressurser fra fellesskapet, kvoteressurser, uten å levere i de kystsamfunnene som er avhengig av fisken for å opprettholde arbeidsplasser. Så skjønner jeg at andre har andre erfaringer, at industrien har andre erfaringer med Røkke enn det en god del kystsamfunn som har vært helt avhengig av leveringsplikten har. Men for oss som kommer fra de områdene, så har det vært en ganske brutal opplevelse. Men det verste angrepet, eller hardeste angrepet, det var jo Erna Solberg, som lar de her rikingene stikke og gå til Sveits, uten å engang prøve å si at de må legge litt igjen. Altså, vi har jo ikke Kjell Inge Røkke her, så vi trenger ikke å gå så personlig på ham, men SV har vært blant annet blant de som har sagt at retorikk betyr noe når andre politikere fra den andre kanten har kommet med ganske krasse utfall i den politiske debatten. Så hvor konstruktivt er det å be noen om å ryke og reise? Det her handler jo ikke om person, Røkke. Det handler jo om vi vil ha... Det er jo ganske personlig når du nevner hans navn, da. Vet du hva? Akkurat, jeg kunne jo ramse opp alle de rikingene som har flyttet ut til Schweiz for å slippe å bidra til det fellesskapet som har gjort at de kan bygge opp sine formuer og bli vellykka businessfolk. Men akkurat når det gjelder Røkke, så er det den fiskeripolitiske sviket. Fordi det er jo politisk, man setter rammebetingelsene for næringslivet. Så når folk drar av gårde for ikke betalt skatt, ja, så er det jo fordi man politisk har sviktet og ikke tettet de skattehullene. Men akkurat når det gjelder han, så har han faktisk sviktet de kystsamfunnene som trodde på han, og sviktet de løftene som lå bak kvotene som ble tildelt. Men det hardeste angrepet var altså egentlig på dere, Henrik Asheim, du er nestleder i Høyre. Hva synes du om den ordbruken? Nei, jeg synes det er en helt unødvendig polariserende retorikk. Det å si at enkeltpersoner, det ble jo veldig navngitt Kjell Inge Røkke i denne sammenhengen, da, men at man kan ryke og reise hvis man flytter ut av land og så videre, det tror jeg er ødeleggende. Også fordi en viktig del av på en måte, den nordiske velferdsmodellen som vi har, og som jeg tror egentlig alle partiene på Stortinget er for, den er jo ikke bare at vi har en stor velferdsstat som tar vare på oss når vi trenger det, eller høye skatter, men også at vi har et klima for at det er bra å drive næringsliv og skape arbeidsplasser. Og det gjøres jo både gjennom effektiv stat og så videre, men også at man har en viss sånn politisk forutsigbarhet, og for eksempel ikke sier ryk og reis til industribyggere som har skapt mange arbeidsplasser og betalt mye skatt i Norge. Litt folkelig ordbruk for å oppbilde et landsmøte med en ny partileder. Ja, for all del. Og, altså, Kirsti Bergstø er en politiker jeg har stor respekt for også, og gratulerer med valget for øvrig. Men når det er sagt, så synes jeg det er unødvendig. Fredag så var Kari Elisabeth Kaski ute og foreslo eller tilbød seg et skatteforlik mellom Høyre og SV. På søndag så var beskjeden at de som har bygget opp bedriften i Norge, de kan ryke og reise. Det var ikke det, er en som dårlig måte. Og Kaski er altså finanspolitisk talsperson og din partikollega Bergstø. Hvordan henger dette sammen? Nei, altså, vi ønsker jo å lage flertall for å styrke fellesskapene. Og da må vi også sørge for en skattepolitikk som sørger for at vi får inntekter som gjør at vi kan ha god velferd. Og Norge er et godt land å drive næring i. Og det er jo nettopp felles ressurser, arbeidsfolk som har sin opplæring fra fellesskolen, det at man har jord og fjord og verdier som arbeidsfolk har skapt, som har gjort det godt sammen med næringspolitikk og liksom vær næringsdrivende i Norge. Så det som virkelig får samfunnskontrakten og den nordiske eller norske modellen til å rakne, det er jo en aksept for at noen kan stikke av gårde, ta hele kaka med seg uten å legge et støkk igjen, og så ikke engang ønske å tette de skattehullene, og det er jo det denne debatten handler om, fordi at hvis noen drar og går uten å bidra til fellesskapet, så må jo andre bidra mer. Men det er jo mange som har reagert på det du sa. Bjørnar Skjæran, du er nestleder i Arbeiderpartiet, din parti og regjeringskollega, næringsminister Jan Christian Vestre, han kalte uttalelsene for tull. Er du enig? Og i så fall hvorfor?
Ja, jeg synes det er tøvått å omtale næringslivet vårt på den måten. Og det er veldig langt ifra den måten som Arbeiderpartiet både ser på det og snakker om denne type spørsmål. Er det egentlig det, eller skjedde det et skifte for noen uker siden, hvor de har sluttet å snakke om rikingen og begynt å snakke om kjære bedriftsledere? Vi har et fantastisk næringsliv som skaper arbeidsplasser over hele landet, og vi hadde jo aldri klart å levere på det som er våres viktigste sak, arbeid til alle, uten at vi hadde et næringsliv som bidro i det her, og når vi har fått sett nå og ser at vi i 2022 fikk 102 000 flere i arbeid i privat sektor, så er jo det et tegn på at vi lykkes som samfunn. Så for oss så betyr det så mye at vi har en god arbeidsdeling mellom det offentlige og næringslivet, og at vi har et næringsliv som skaper arbeidsplasser over hele landet. Og det gode kollegiet der får du kanskje ved å stemple folk, Bergstø? Jeg må si at jeg har jo hørt ordfører fra Arbeiderpartiet og også andre partier kalle Røkke langt verre saker enn det jeg noen gang ville gjort. Og det å si ryk og reis på min dialekt er jo litt som å si dra dit pepperen gror på Henrik Asheim sin dialekt, ikke sant? Så det her handler jo om at man kan ikke dra et begrep ut av en kontekst. Det som er spørsmålet er om vi synes det er greit at noen beriker seg på felles ressurser uten å også bidra til det samfunn som har gjort at man kan bygge opp formuer. Og hvis at man ikke tar hardt ordet for det, er jeg veldig skuffet over de her partiene, som i stedet for å ta diskusjonen om det er greit at noen drar av gårde uten å ville skatte på veien, legge noe igjen sånn at nye kan få bygd opp bedrifter, ja, så blir det en diskusjon om en enkel setning dratt ut av sin sammenheng. Ja, hva tenker du, Asheim? Er det alltid, altså, hva slags ansvar har disse menneskene også for lokalsamfunnet og for Norge som nasjon da, når de reiser ut på den måten? Jo, men det har de absolutt, og derfor vi er opptatt av at færre bør reise ut, for det er ganske viktig at eierne av bedrifter for eksempel også er en del av lokalmiljøet de bor i. Og derfor så er det sånn at når mange nå flytter ut, så kan man selvfølgelig som politiker da bare si ryk og reis og det som bare er, dra dit pepperen gro. Men det kommer på hvor man skal plassere ansvaret da, om det bare handler om den bedriftslederen eller om det også handler om ordningene. Det er ikke sånn at vi plutselig har fått formuesskatt eller selskapsskatt i Norge. Det som har skjedd de siste årene, og som også er et stort ansvar regjeringen har, det er at man har skapt både et klima hvor man plutselig snakker om de som skaper og driver bedrift i Norge som på en måte fienden eller et problem, og det andre er at man har fått en helt ny politisk risiko, uforutsigbarhet i politikken. Og det blir nå bare supplert ytterligere ved at da SV ytterligere tegner det fiendebildet av de som skaper bedrifter. Jeg er for at flest mulig skal bo i Norge, store og små eiere. Men hvis man er for det, så kan man begynne med å ikke bare kritisere dem, også snakke om hva de har bidratt til i samfunnet. Og det andre er å sørge for en politikk som gjør at det fortsatt er riktig å bli boende i Norge. Så her er du helt på linje med Asheim da, Skjæran? Jeg er ikke enig i alt som Asheim sier, og nå bidrar jo han også til en sånn der type polarisert debatt når han begynner å snakke om politisk risiko. Vi har ikke noe politisk risiko knyttet til å drive næringsvirksomhet i Norge. Norge er et ut av verdens beste land å drive næringsvirksomhet i. For Arbeiderpartiet så er det helt grunnleggende at vi, når vi skal fordele byrdene for å bære velferdsstaten, som er så viktig for at alle får den hjelpen de må trenge når de trenger den, og at alle ungene våre får gode barnehager og en god skole, så at vi skal fordele de rettferdig. Det er ikke et angrep på de som tjener mest eller har mest. Det er god sosialdemokratisk politikk i praksis, og jeg mener at det er viktig. Og så tror jeg at vi skal tenke over hva det betyr for oss i Norge at vi er et tillitssamfunn, at det er stor tillit mellom folk og folkevalgte, at det er stor tillit mellom næringsliv og myndigheter, og det ønsker vi å hegne om, og da tenker jeg at denne type utspill er ikke det beste bidraget. Men er ikke du enig i at dere har gått over til en litt mer forsonlig tone fra å kalle dem for rikinger og... Nei. Det er jeg ikke enig i, for vi har vært veldig tydelige. Når vi måtte håndtere tilleggsregninger, nye regninger, som er knyttet til krigen i Ukraina på opp mot 100 milliarder, samtidig som situasjonen i norsk økonomi tilsa at vi måtte stramme inn, ja, da var vårt svar på det å levere det mest omfordelende budsjettet på mange tiår. Da må de som har mest bidra mer. Og det at jeg med de inntektene som jeg som statsråd har i dag, må betale mer i skatt, det er ikke et angrep på meg eller noen andre som sitter
sett i den situasjonen. Det er rett og slett rettferdig fordelingspolitikk. Ok, Asheim og Bergstø. Ja, nei, altså, når det gjelder Arbeiderpartiet, så har man jo selv sagt at man skal snakke om å skape før man kan dele, og man har sagt at det ikke, liker ikke lenger vanlige folks tur, for eksempel. Så det har åpenbart skjedd en kommunikasjonsendring der. Men når det er sagt... Ja, men det, dette var jo Støre selv som sa at han likte ikke det slagordet egentlig, selv om han hadde gått til valg på det. Jeg tror kanskje uansett, du gjengjer Jonas litt annerledes enn han uttrykker seg. Ja, men det kan man sjekke etterpå. Men det som er hovedpoenget, det er at hvis man er for en politikk som også tar vare på de som driver bedrifter, små eller store i Norge, så må man sørge for å ha en politikk som både gjør at det er i sum lukrativt å drive i Norge, men også at man for eksempel ikke får korte sånn hopp og sprett på innretning på skatter. Fordi en ting er at vi kan være uenige om skattenivå, men hvordan skattene innrettes, det er noe vi alltid har vært bredt enighet om i Norge, helt frem til vi fikk denne regjeringen som kaster seg rundt og har pressekonferanser og endrer rammevilkårene. Ja, du lo så godt her, vet ikke hvorfor, Bergstø. Det var bare litt morsomt hvordan man kniver om å forstå hverandres slagord. Men det som jeg synes er viktig her, det er jo hva vi kan gjøre. Jeg vil følge opp det Asheim sa, for han nevnte jo også dette med Kari Elisabeth Kaski, som var ute vel i Aftenposten i forrige uke, og sa det at hun ønsket et bredt skatteforlik for at man ikke skulle få den uforutsigbarheten, og at det hadde kommet litt brått på næringslivet. Er du enig i det? Vi ønsker forutsigbarhet. Sant? Vi ønsker forutsigbarhet. Og har de fått det i næringslivet? Med deres politikk? Nå er det regjeringen som må svare for sin politikk. Det vi gjør, det er å forhandle budsjettet med regjeringen. Og da, gjennom budsjettforhandlingene har det vært forutsigbart for næringslivet? Gjennom de budsjettforhandlingene vi har stått i, så har vi prøvd å gjøre den økonomiske politikken mer omfordelende. Og så har jo vi gjort det med utgangspunkt i en viss ramme som er lagt frem, og en viss forutsetning som er lagt frem for regjeringen. Så det er jo en diskusjon som går. Ja, men er du enig at det ble for brått, kom for mye for brått på? Vet du hva, jeg er ikke enig i at det er for høyt skattetrykk. Nei, men jeg har registrert at en del har syntes at noe har kommet litt overraskende på. For eksempel det grepet med økt arbeidsgiveravgift. For de høye lønningene. Er du enig at det var dumt da, for å spørre om det? Altså, jeg ville kanskje ikke gjort det selv. Men, og det handler jo om forutsigbarhet, men det vi ønsker jo, det er jo at man skal kunne ha en tydelighet i at vi skal ha et omfordelende skattesystem. Ja. Og da må man jo vite hvor er det man skal bygge opp det. Ikke sant? Og det handler jo om forutsigbarhet for alle. For vi trenger også forutsigbarhet i inntekter til velferden vår. Og det har man ikke når man sier at man skal ha midlertidige ordninger, sånn som det har blitt presentert akkurat det grepet. Unnskyld, var det jeg som snakket i munnen på deg. Nå ble mange debatter igjen her, men helt til slutt for det der, Skjæran. Det er dere som blir sittende igjen med det uforutsigbare grepet her da. Men jeg er ikke enig i det premisset om at vi har en uforutsigbar politikk. Vi sto i en situasjon når vi laget statsbudsjett for 2023, der vi måtte håndtere store tilleggsregninger. Det er sånn at hvis vi ser tilbake til når Høyre i regjering i 2014 og 2015 måtte håndtere en økt asylinnstrømming på ca. 15 000 mennesker og et oljeprisfall, så var svaret å kutte i velferden og sentralisere og privatisere og i lang liste med usosiale kutt. Veldig fristende å snakke om andres politikk, det skjønner jeg. Det var ikke aktuelt for oss. Ja. Og derfor har vi jo, og det store grepet som vi har gjort, det store skattegrepet som ble gjort, det handler om at vi tar inn en del av de ekstra inntektene som offentlig eide kraftverk har på grunn av enormt høye strømpriser. Ja, nå ble det mange ting på en gang her. Men det er en veldig liten ting, for det er viktig å huske på en ting når vi snakker om omfordelende skatt, og det er at formuesskatten og skattepolitikken, det er ikke et høyt skattenivå i Norge, og det er ikke høyere enn det var i 2013. Så vi har litt å gå på, de som har mest kan bidra mer. Og litt sånn fokusmessig også har vi litt å gå på i disse debattene. Takk skal dere ha. Dere kan slippe å ryke, men dere skal få lov å reise vekk fra studio i hvert fall. Bjørnar Skjæran fra Arbeiderpartiet, Henrik Asheim fra Høyre og Kirsti Bergstø fra SV.